en glede å ønske dere velkommen til et foredrag til med professor Cosmi Massi. Vi hadde et foredrag i går om lykke, og så i dag så hører vi på Cosmi Massi en gang til. Så heldig vi er. Og i dag så skal han snakke om spiritismen. Hva er spiritismen? Det er veldig mye man forteller, skriver og sier om spiritismen. Men når vi leser det som står der, så har vi en følelse av det er veldig lite man vet om spiritismen. Så professor skal fortelle litt mer om dette temaet i dag. Foredragene, jeg synes det er viktig å fortelle, er arrangert av GIAC Norge, Gruppen for spiritistiske studier Allan Kardec, som ble opprettet her i Oslo i 1993, så vi er 23 år gammel. Og vi måttes, i går så glemte jeg å si det, vi måttes på norsk for eksempel hver tirsdag klokka 6 her i sentrum. Dronningens gate 23. Det er gratis, og det er åpent for alle. Så alle er hjertelig velkommen. Så vi har noen møter på portugisisk. Vi har veldig mange brasilianer, spiritistiske brasilianer her i Oslo. Og selvfølgelig møter også på norsk. Så på tirsdag er det er på norsk. Det er 1,5 time. Vi starter klokka 6 og avslutter klokka 7:30. Og det er en glede å se noen som er der i gruppen her i dag. Så det er veldig, veldig koselig. Vi har også på norsk en gang i måneden. Det er 2 grupper egentlig. Første lørdag hver måned. Så har vi også et møte på norsk. Så det er 2 grupper. Cosmi Massi er fysiker. Han er professor i filosofi, logikk og vitenskapsfilosofi ved Unicamp, universitetet i São Paulo. Han er fra Sør-Brasil. Han har vært rektor og viserektor ved flere universiteter i Brasil. Cosmi Massi er forfatter, foredragsholder, og han har i mer enn 30 år forsket på den spiritistiske vitenskap og filosofi som er nedtegnet av Allan Kardec. Dette her er litt bit om denne personen vi skal høre i dag. Vi har med oss også Jacilene Brottos, som skal oversette til norsk. Så hjertelig velkommen alle sammen, og professor Cosmi Massi, velkommen, og vær så god. Boa tarde a todos. God ettermiddag til alle. É uma alegria muito grande estarmos novamente aqui Det er en stor glede å være her på nytt para falarmos sobre o pensamento e a obra de Kardec. for å snakke om tanke og verket til Kardec. Agora conversando sobre o tema o que é o Espiritismo. Nå la oss snakke om tema hva er spiritisme. Este tema, na verdade, Dette temaet i virkeligheten, é o título de uma das obras de Allan Kardec, det er en av titlene til verket til Allan Kardec, que ele publicou em 1859. som han har gitt ut i 1859, Logo depois de publicar a primeira edição de O Livro dos Espíritos em 1857. rett etter å ha gitt ut den første utgivelsen av Åndenes bok i 1857. Neste livro, Kardec procurou
apresentar de uma forma simples o que é o Espiritismo. I denne boken så prøvde Kardec å legge fram på en enkel måte hva spiritismen er. Se preocupando mais com a didática para que todos pudessem compreender. Ved å fokusere eller tenke mer på didaktikk, slik at alle kunne forstå det. Por isso ele escolheu 2 estilos para escrever o livro. Derfor har han valgt 2 eller skrivemåter for å skrive boken. A primeira parte do livro está escrito no formato de um diálogo. Den første delen av boken er skrevet i dialogmåte, form. É Kardec dialogando com um religioso. Det er Kardec som samtaler med en religiøs. É Kardec dialogando com um cético. Det er Kardec som samtaler eller snakker med en skeptisk. Na segunda parte do livro, I den andre delen av boken, o estilo é o estilo de perguntas e respostas. stilen er det med spørsmål og svar. Diálogo e perguntas e respostas. Dialog og spørsmål og svar. 2 formas bem agradáveis de ler um livro. 2 ganske behagelige måter å lese en bok på. Eu não sei se existe tradução aqui para a língua de vocês, Jeg vet ikke om det finnes en oversettelse til deres språk, mas no nosso site Kardecpedia, men vår nettside Kardecpedia, a obra está pelo menos em francês, em português, i det så ligger verket, eller står verket oversatt i hvert fall til fransk, portugisisk, inglês e espanhol. engelsk og spansk. Convido vocês a conhecê-la. Jeg inviterer dere å bli kjent med det. O título, o que é o Espiritismo? Titlen Hva er spiritismen? Mas ele vai responder à pergunta o que é o Espiritismo Men den kommer til å svare på spørsmål om hva spiritismen er no prefácio da obra. i innledningen av verket. O resto da obra Resten av verket, boken, é uma justificativa para a resposta que ele vai dar. er en forklaring på det svaret han gir. O que vamos fazer aqui no nosso diálogo Det som vi kommer til å gjøre her i den samtale, dialog, é mostrar esta resposta que ele deu no prefácio da obra. det er å vise det svaret som han gir i innledningen av boken. Vejamos então. La oss se da. O Espiritismo é ao mesmo tempo uma ciência de observação e uma doutrina filosófica. Numa ciência de observação, I en iakttakelse eller observasjonsvitenskap, como uma física, som fysikk, biologia, biologi, o cientista deve combinar a razão com a experiência. skal forene fornuft Com a experiência. med erfaring. Esta combinação muito bem feita entre o que a razão pensa Den gode forening mellom det fornuften tenker e o que a experiência permite fazer. og det som erfaring tillater å gjøre. Para citarmos um exemplo, For å kunne nevne et eksempel, quando começaram os estudos das chamadas pancadas, barulhos, Quando det begynte med studiet om det med banking, lyder, que eram produzidas nas chamadas mesas girantes, som ble produsert, eller som dukket opp eller oppsto i disse snurrende bord. alguns cientistas tentaram explicar o fenômeno, Noen vitenskapsmenn prøvde å forklare fenomenet, dizendo que se tratava de um movimento involuntário de um músculo do perônio. at dette handlet om en ufrivillig bevegelse i peroniomuskelen. At det var en ufrivillig bevegelse i den muskelen. Claro que uma proposta como essa Så klart at et slikt forslag
só poderia explicar alguns ruídos, kunne kun eller bare forklare noen lyder. mas o conjunto de fenômenos estudado por Kardec Men i helheten, fenomenene studert av Kardec, ia muito além de ruídos. gikk utenom bare lyder. As mesas não apenas produziam barulhos, Bordene har ikke kun produsert eller gjort de lydene, mas elas se erguiam no ar, men de løftet seg opp eller reiste seg opp i lufta. dançavam em uma perna, Danset på den ene benet. eram atiradas ao chão até se quebrarem. Ble kastet på gulvet til de bruket seg, eller ja, bruket seg. Nenhum Brett seg. movimento involuntário de um músculo poderia explicar tais fenômenos. Ingen ufrivillig bevegelse av en muskel kunne forklare slike fenomener. Kardec demonstrou Kardec viste fram, eller viste, que só a doutrina espírita at kun den spiritistiske doktrinen poderia explicar o conjunto de centenas de fenômenos diferentes. kunne forklare over 100 ulike fenomener Que ele vai colecionar por meio da revista espírita. som han samlet gjennom det spiritistiske bladet. Eller São blad. centenas de fenômenos diferentes. Det hundrevis av ulike fenomener Que ele vai classificá-los de uma forma admirável, som han kommer til å klassifisere på en beundringsverdig måte. dando a teoria explicativa para todos eles. Ved å gi en forklarende teori til hver eneste av dem. Que se encontra escrita em O Livro dos Médiuns. For hver eneste av dem, som står nedskrevet i Mediernes bok. Isto é uma caracterização precisa do que seja uma boa ciência. Dette var en presis skildring av det som var god vitenskap. Uma boa ciência En god vitenskap tem que dar conta de todos os fenômenos que propõe explicar. skal kunne klare å forklare alle fenomenene som den vil forklare. E essa explicação deve ser o mais simples possível, Og den forklaringen må være den enkleste mulig, para não deixar dúvidas sobre o poder explicativo da teoria. for å kunne ikke la være mulig å ha tvil i forhold til den forklarende teorien. Como físico de formação, Som fysisk eller utdannet fysiker estudamos algumas teorias admiráveis. studerte vi noen beundringsverdige teorier. Para citar exemplos, For å nevne eksempler, o eletromagnetismo de Maxwell, Maxwells elektromagnetiske teorien, ou a teoria da relatividade específica de Einstein, eller Einsteins spesifikke relative teorien, são modelos exemplares do que sejam uma boa teoria. det eksemplariske mønstermodeller av en god teori. Poucos princípios, poucas leis, Få prinsipper, få lover, que foram suficientes para explicar todos os fenômenos eletromagnéticos e de movimento. som har vært nok for å forklare elektromagnetiske teorier. Fenômenos eletromagnéticos e de movimentos. Ja. Elektromagnetiske fenomener, forklaring for disse. A proposta que Kardec apresenta em O Livro dos Médiuns Forslaget som Kardec presenterer i Mediernes bok, tem a mesma simplicidade e profundidade. har samme enkel måte og dybde, Com poucos princípios ou leis, med få prinsipper og lover. ele dá a capacidade de explicar todos os fenômenos espíritas. Han gjør det mulig å forklare alle spiritistiske fenomener.
Por isso a teoria é relativamente simples. Derfor den relativt enkel teorien. Você é capaz de explicar todo tipo de movimento, barulho, Du har evne, du har kapasitet til å forklare alle slags lydfenomener, støy, todas as formas de comunicação dos espíritos, alle åndenes mulige kommunikasjonsformer, comunicações pelo som, pela escrita, por movimentos, kommunikasjon gjennom lyd, i forhold til bevegelser, sons, movimentos, movimentos, lendas dos mais diversos países, fortellinger fra de ulike land, os fenômenos que ocorrem nos diversos textos sagrados das várias religiões, og de ulike fenomener som fortalt i de religiøse bøker. Ja, ja. Som fortalt i de ulike bøker, religiøse bøker. Por isso ele disse que é uma ciência de observação. Derfor sier han at det en iakttagelsesfenomen, Que se apoiou nos fatos, vitenskap, som har basert seg på fakta, que se apoiou nos fatos som har basert seg på fakta, e que é capaz de explicá-los. og som kapabel til å forklare dem. Depois ele diz que é também uma doutrina filosófica, Etterpå, eller senere, sier han også at det en filosofisk doktrine. porque as implicações filosóficas que ele vai propor For de filosofiske implikasjoner som han foreslår, eller legger fram, vão ser consequência desta ciência que ele apresentou. kommer til å være følger av den vitenskapen som han har lagt fram. A filosofia espírita Den spiritistiske filosofien, não é uma filosofia especulativa. det ikke en spekulativ filosofi. Kardec não fica imaginando uma filosofia. Kardec forestiller seg ikke en filosofi. Ele extrai seus princípios Han trekker ut sine prinsipper a partir dos resultados da ciência. basert på resultater av den spiritistiske vitenskapen. Da mesma forma que filósofos do espaço e do tempo På samme måte som filosofer som studerer rom og tid, se apoiam na teoria da relatividade de Einstein. støter seg om den relativitetsteorien til Einstein. Por isso, se você entregar uma obra de Kardec Derfor, hvis du gir en bok til Kardec, en bok til Kardec, para um filósofo profissional, til en faglig filosof, ele vai dizer que ali não está uma filosofia, så kommer han til å si at der så ligger det ikke en filosofi. porque não é um sistema filosófico semelhante aos grandes sistemas. Fordi det ikke et lignende filosofisk system som det store, Como a filosofia de René Descartes, som filosofi til René Descartes, de Immanuel Kant, Immanuel Kant ou de Hegel. eller Hegel. É mais próximo de uma filosofia da ciência Den nærmer seg mest en vitenskapsfilosofi, e não uma filosofia especulativa. og ikke en spekulativ filosofi. Por isso Kardec continua: Derfor fortsetter Kardec. como ciência prática, Ok. ele consiste nas relações que se estabelecem entre nós e os espíritos. Como filosofia, compreende todas as consequências morais que emanam dessas mesmas relações. Como ciência prática I ou praksis, ciência de observação, eller observasjonsvitenskap, o Espiritismo tem um objeto de estudo muito bem definido. spiritisme har en veldig bra definert studieobjekt. É estudar os espíritos Det å lære seg om åndene e suas relações com os homens. og sine relasjoner med menneskeheten, eller med mennesker.
Este é o objeto de estudo do Espiritismo. Dette spiritismens studieobjekt. Ele vai mostrar Den kommer til å vise, que o Espírito eller han kommer til å vise, at ånden é aquilo que em nós det som i oss. é o causador de todos os nossos fenômenos mentais. Det som i oss, den som forårsaker alle den som forårsaker alle våre mentale fenomener. É o Espírito que pensa, Det en ånd som tenker, que tem emoções, som har que følelser, tem desejos, ønsker, que tem vontade. som har vilje. Todos os chamados fenômenos mentais Alle de kalte mentale fenomener são causados pelo Espírito forårsaket av ånden, eller åndene, e não pelo cérebro. og ikke av hjernen. E que logo após a morte corporal, Og rett etter den kroppslige døden, esse espírito continua existindo den ånden fortsetter å eksistere. com todos esses fenômenos mentais, Med alle disse mentale fenomener. com seus pensamentos, Med sine tanker, seus sentimentos, sine følelser, sua memória, sin husk, tudo aquilo que ele aprendeu alt han har lært seg, continua com ele. fortsetter med vedkommende, Não estava no corpo. eller med ham. Det var ikke i kroppen. Desta forma, På den måten, a visão apresentada por Kardec synet presentert eller lagt fram av Kardec é totalmente oposta ao materialismo. helt den motsatte av materialisme. Para ele estuda o espírito, Den studerer ånden, não estuda a matéria ou os fenômenos do mundo corporal. ikke materie eller fenomenet om den kroppslige verden. Isso é muito importante para que a gente não se perca ao estudar espiritismo. Dette veldig viktig, så at vi ikke går oss bort fra spiritisme. E Kardec foi capaz de estabelecer Og Kardec var kapabel til å opprettholde conjunto de critérios en samling av kriterier para podermos identificar esse tipo de fenômeno. for å kunne identifisere det type fenomener. Com a mediunidade, Med mediumhet, Kardec apresentou o microscópio para estudar os espíritos. Kardec la fram en mikroskop for å kunne se åndene. Antes de Kardec, Før Kardec já encontramos relatos na própria obra de Platão så fant vi noe nedskrevet av Platon, As eller pes- Platon sitt verk. as pessoas ficavam imaginando o que deveria ser a vida espiritual. Mennesket forestilte seg hva kunne være det spirituelle livet, Vejam, eller den spirituelle verden. vejam os relatos sobre céu e inferno das diversas obras clássicas. Se på det som står nedskrevet fra de ulike klassiske verk. Eram relatos baseados na imaginação das pessoas. Det var noe som sto skrevet basert på forestillinger eller idé av mennesker, eller menneskers idé, Para saber como vive uma pessoa que se suicidou, for å kunne vite hvordan det var for en person som hadde begått selvmord. Kardec não fica imaginando como é a vida de um suicida após a morte. Kardec forestiller seg ikke, han bruker ikke tid på å forestille seg hvordan det var livet etter en som har begått selvmord. Ele evocava esse espírito Han innkalte den individet som hadde begått selvmord, e pedia para que ele declarasse como era a sua vida. og ba ham om å fortelle om hvordan det var livet sitt. Mas ele não ouvia apenas este. Men han hørte ikke bare på den ene. Ele ouvia vários espíritos suicidas. Han hørte på flere suicidale ånder Por meio de médiuns que não se conheciam uns aos outros.
gjennom medier som ikke kjente hverandre blant seg, para confirmar os relatos. for å bekrefte om disse fortellinger, eller relat, sier vi? E sempre que ele estava conversando com um espírito que se demonstrava superior, Hver gang han snakket med en ånd som viste seg å være overlegen, ele perguntava as mesmas coisas han spurte om de samme tingene. que ele havia perguntado ao suicida, At han hadde spurt til den suicidale personen. para ter a certeza que aquilo não era efeito da imaginação do médium. For å være sikker på at dette var ikke resultat av forestilling av Relatos diferentes, mediumet. Ulike beskrivelser. De ulike beskrivelsene permitiram que ele comparasse tillater ham at han kunne sammenligne as diversas informações que obtivera de diverse ulike informasjoner han hadde skaffet seg. e extrair das centenas e centenas de diálogos com os espíritos Og så få, basert på de hundrevis av samtaler med åndene, as leis gerais que explicavam os diversos fenômenos. de generelle lover som forklarte de fenomenene. Semelhante aos cientistas em seus laboratórios, Lignende som vitenskapsmenn i sine laboratorier, que fazem e refazem experiências som forsøker noe og forsøker det på nytt. nas mais diversas condições, I de mest variable forhold, para ter certeza que a lei que está propondo for å være sikker på at den loven som blir foreslått eller lagt fram, é coerente com os fatos. til det de gjorde det for å sjekke, være sikker på at de tilsvarte de faktaene. Assim, as leis que ele apresenta På den måten, de lovene han legger fram, não foram resultados apenas de uma imaginação, var ikke resultat eller følge av sin forestilling, mas tinham que ser confirmadas pelos diversos relatos obtidos. men måtte sammenlignes det med de diverse beskrivelser han hadde fått. Relatos obtidos por diversos médiuns que não se conheciam uns aos outros. Beskrivelser fra de ukjente mediene som ikke kjente hverandre blant seg, E por diversos espíritos diferentes. og av diverse ånder. Então ele vai apresentar Diverse forskjellige ånder. Så legger han fram, han presenterer as leis que regulam as relações dos espíritos com os homens. de presenterer de lovene som skulle regulere forholdene eller relasjoner mellom mennesker og ånder. Mostrando que os espíritos encarnam no mundo corporal Ved å vise at ånder inkarnerer i den materielle eller den legemlige verden durante muitas e muitas existências, over mange og mange tilværelser eller eksistenser. formulando de forma bem mais precisa Ved å formulere på en mye mer presis måte uma proposta muito antiga na história do pensamento humano, et gammelt forslag i den menneskelige tankegangen i historien, que é a lei da reencarnação, som reinkarnasjonslov. mostrando que essa lei não pode ser confundida com a lei de reencarnação dos platônicos, Ja, at den ikke kunne sammenlignes med den loven som var brukt av Platon sine tilhengere, nem com as doutrinas espiritualistas orientais, og ikke med de orientalske spiritualistiske teorias espiritualistas orientais, teorier om det temaet. pois no espiritismo, Fordi i spiritismen, o espírito humano den menneskelige ånden nunca foi um animal har aldri vært et dyr, irracional, urasjonell, nem nunca será. og skal aldri være det. O espírito humano evolui apenas na espécie humana. Menneskelige ånden utvikler seg kun
i det menneskelige vesenet. A lei da reencarnação proposta por Kardec I reinkarnasjonslov foreslått eller lagt fram presentert av Kardec não pode ser confundida com a metempsicose ou outras leis. kan ikke blandes med den loven om metempsykose, Ou outras leis semelhantes, loven eller andre lignende lover. que afirmam que o homem poderia voltar por punição num corpo de um animal. Mennesker kan ikke komme tilbake i et dyrkropp for å sone sine synder. Então ele estuda as relações dos espíritos com nós, os homens. Eller for å bli straffet for disse tingene i en dyrskropp. Então ele estuda as relações dos espíritos com os homens, Derfor studerer han relasjoner mellom mennesker med ånder. explicando como os espíritos atuam sobre a matéria. Ved å forklare hvordan ånder virker i materien. Alguém ontem fez a pergunta I går så var det noen som stilte spørsmål om de como poderia se desenvolver ou desenvolver a sua mediunidade. Det ble spurt i går om hvordan man kunne utvikle sin mediumitet. Nesta obra que citei, o Livro dos Médiuns, I den boken jeg har nevnt, Medienes bok, no capítulo sobre o desenvolvimento da mediunidade, i kapitlet om utvikling av mediunitet, vocês poderão estudar så kan dere lese om o método que Kardec apresenta metoden som Kardec legger fram, para você saber se é ou não médium. slik at du kan finne ut om du er eller ikke et medium. E caso seja, Og i tilfelle du er, como utilizar adequadamente a faculdade mediúnica. hvordan bruke det Hvordan bruke det på en rimelig måte, den egenskapen. Vocês irão descobrir Dere kommer til å finne ut que a quantidade de médiums é muito grande. at antall medier er veldig stort. Em quase todas as famílias I nesten hver eneste familie é comum encontrar alguém que o seja. så er det vanlig å finne noen som er det. O problema é que, como não conhecemos a teoria, Problemet er at siden vi ikke kjenner til teorien, não sabemos utilizar a experiência corretamente. så vet ikke vi hvordan vi skal bruke opplevelsen É på en seme- riktig måte. A teoria é fundamental para fazer a experiência, Teorien er grunnleggende for å kunne oppleve det. semelhante ao que ocorre num laboratório de química ou física. Lignende på samme måte som det som foregår på et kjemi- eller fysikk-laboratorium, Sem conhecer física ou química, uten å kunne om fysikk eller kjemi. se entrarmos num laboratório de física ou de química, Hvis vi kommer inn i et kjemi- eller fysikk-laboratorium, não vamos saber o que fazer, så vet ikke vi hva vi skal gjøre, nem vamos entender o que alguém esteja lá fazendo. og vi skal ikke forstå engang hva de driver med der. É por isso que normalmente não prestamos atenção na pessoa que tem a faculdade mediúnica em nossa família. Derfor legger ikke vi merke til den personen som har mediumhetsegenskap i vår familie. Por isso a recomendação séria, primeiro estudar a teoria, Derfor en seriøs anbefaling. Lære seg først om teorien. para fazer a experiência sem nenhum risco. For å ha den opplevelsen uten risiko. Como ocorre em qualquer ciência. Som det foregår i uansett vitenskap. Não mandamos ninguém para um laboratório Vi sender ingen til et laboratorium manipular materiais e aparelhos for å manipulere stoff, materialer eller apparater sem o conhecimento da teoria. uten å ha kunnskap om teorien. Estudem o Livro dos Médiuns Les Medienes bok
e vão aprender como praticar a mediunidade. så skal dere lære hvordan øve på mediumitet. Fazemos o nosso intervalo, Vi gjør vår pause, daqui a pouco voltamos. så kommer vi straks tilbake. Até já. Vi ses. Sugiro que vocês entrem no site Jeg foreslår at dere går til siten, eller til nettsiden kardecpedia.com kardecpedia.com. Digitem algo como sobre o futuro Skriv alt som handler om framtiden. e serão remetidos a um item de Kardec Så skal dere komme til en avsnitt til Kardec, cujo título som titelen é o seguinte: følgende: Perguntas sobre o futuro. Spørsmål om framtiden. Pense o seguinte: Tenk på følgende. se o nosso interesse com o futuro Si vår interesse i forhold til framtiden diz respeito à vida humana, her med menneskelige livet, se queremos saber sobre a nossa vida hvis vi vil vite om vårt liv, ou sobre a vida de outras pessoas, eller om andres sitt liv, é só lembrar det bare å huske que todos somos dotados de livre-arbítrio. at alle har evne til frivillighet, eller frivillige. O futuro depende das escolhas das pessoas. Framtiden avhenger av menneskers valg. O Espiritismo não propõe nenhum destino. Spiritisme foreslår ikke, eller presenterer ingen skjebne. O destino entra em contradição com o livre-arbítrio. Skjebnen kommer i motsetning til fri vilje. Somente Deus, Eller kan være i motsetning til fri vilje. Kun Gud, que conhece cada um de nós, som kjenner hver eneste av oss, o mundo interno de cada um de nós, den indre verden av hver og enhver av oss, poderia saber de nossas escolhas futuras kunne vite om vår framtidige valg. e saber do futuro. Og få vite om framtiden. Por isso, quando você estudar esse item, Derfor, når dere leser om i den avsnitten, Kardec vai dizer Kardec kommer til å si para você desconfiar das previsões sobre o futuro. at du må være mistenksom i forhold til framtidige spådommer, Dadas por espíritos por meio de médiums. som har gitt gjennom medier, som er gitt til deg gjennom medier. Vejam as previsões do próprio Cristo. Se egen spådom om Kristus framtid. Foram previsões sem detalhamento e sem precisão. Det var spådommer uten detaljer eller presisjon. Ele que, segundo Kardec, Han som ifølge Kardec era o espírito mais evoluído que viveu na Terra. var den mest utviklet ånden som har levd på kloden eller på jorda. Não determinou datas. Jesus har ikke bestemt en dato. Ele fala da destruição do templo de Jerusalém, Han snakker om ødeleggelse av Jerusalems temple, que não restaria pedras sobre pedras, som det skulle ikke bli igjen et øyeblikk der, pede sobre pede, stein mas não på disse stein. quando aconteceria. At det skulle ikke bli noe igjen av det, men han sa ikke når det skulle skje. Quando você tem alguma previsão do futuro, Når du får, eller du har en spådom om framtiden, com detalhes, com datas, med detaljer, med datoer, desconfie, vær mistenksom. porque Fordi só espíritos muito elevados poderiam sabê-lo. kun de veldig utviklet åndene kunne Igjen. få vite om dem. E em geral, Og generelt, quando o sabem, når de vet om,
não costumam dizer. pleier de ikke å si. São espíritos imperfeitos Det er ufullkomne ånder que a maioria das vezes, som stort sett, eller quase totalidade das vezes, som oftest, i nesten alle tilfeller, ficam brincando conosco, leker med oss criando ilusões sobre o nosso futuro. ved å skape illusjoner i forhold til vår framtid. Neste item aqui, I denne avsnitten her vocês vão encontrar tudo isso e mais. så skal dere finne alt dette her og mer. Ok? Claro que não. Selvfølgelig ikke. Kardec demonstra Kardec viser til, que a mediunidade é uma faculdade orgânica eller viser at mediumitet er en organisk vitenskap que não tem nenhuma relação som har ingen forhold til com o progresso intelectual ou moral da pessoa. den intellektuelle eller moralske utvikling av vedkommende. É algo orgânico Det er noe organisk que depende da disposição do corpo. som er avhengig av disposisjon eller anlegg i kroppen. Você nasce com essa faculdade ou não? Du har, hva heter, har det, du er medfødt, du har det eller ikke medfødt inni deg. Og så i você, Ela é muito comum og den er veldig vanlig entre as pessoas. blant mennesker. E ele explica como fazer o teste. Og han forklarer hvordan du skal lage den testen, eller teste det. E às vezes você vai testar durante algum tempo Og noen ganger så skal du teste det over en stund, e ela não se apresenta. og den presenterer seg ikke, eller kommer ikke fram. E ele manda você repetir esse teste Og han ber deg om å ta testen på várias vezes flere ganger ao longo de muito tempo. utover lang tid, eller over lang tid. E você só vai saber se é médium Og du skal bare kun få vite om du er medium quando o teste der positivo. når testen er positiv. Mas se você não o for, Men hvis du ikke er det, nada que você fará, nada que você faz, ingenting du gjør, fará você se tornar um médium. kom til å gjøre slik at du blir et medium. Nada tem a ver com o progresso intelecto-moral da pessoa. Det har ikke noe å ha med den intellektuelle eller moralske utvikling eller fremgang til personen. Que foi um exemplo disso. Selv Kardec har vært et eksempel for det. Um espírito muito sábio, En veldig vis ånd, com uma educação primorosa, en veldig kultivert person, en intelligens på et veldig høyt nivå, adquirida na escola de Verdun, na Suíça, com Pestalozzi. kunnskap som han har tilegnet seg i Verdana skole med Pestalozzi, E foi respeitado em Paris og var respektert i Paris como um grande professor e escritor. som en betydningsfull forfatter og professor. Homem admirado por seu caráter moral. En mann som ble beundret for sin moralsk karakter. E não possuía nenhuma faculdade mediúnica. Og Kardec var ikke medium, Ou seja, det vil si é uma faculdade orgânica. er en organisk egenskap. Se você a possui, Hvis du har den, você faz o teste, så gjør du testen. o teste deu positivo, Hvis testen er positiv, o progresso intelecto-moral den intellektuelle que você possua intellektuell og moral som du eier, den vai ajudá-lo a fazer um melhor uso da faculdade. kommer til å hjelpe deg å gjøre en bedre bruk av den egenskapen. Ok? Se você é uma pessoa equilibrada moralmente falando, Hvis du er en balansert person moralsk sett, você vai usá-la a benefício de todos. du kommer til å bruke den
på en ny måte for alle, e será apoiada og kommer til å bli støttet pelos espíritos elevados. av høyutviklet ånder. Se você faz um mau uso, Hvis du gjør en dårlig bruk av det, você ficará à mercê dos espíritos inferiores. vil du være utsatt for de ufullkomne ånder, eller deres innflytelse. Por isso a moral é importante para o bom uso da faculdade. Derfor er moral viktig for den gode bruken, eller den riktige bruken av egenskaper. Se você fizer o teste, por exemplo, da psicografia, Hvis du bruker den testen om psykografi, for eksempel, e descobrir que é médium psicógrafo, og finner ut at du er psykograf-medium, você deverá praticar du må trene på, øve, para que você ganhe habilidade na faculdade. for at du tilegner deg ferdighet i forhold til den egenskapen. Claro que se você para de praticar, Selvfølgelig, hvis du slutter å trene på det, como qualquer faculdade, som uansett hvilken som helst egenskap, esta habilidade vai desaparecendo. den ferdigheten kommer til å forsvinne. Mas só se você tem a faculdade. Men bare hvis du har egenskapen eller evnen. Então, feito o teste, Etter du har tatt testen, descobriu que é médium psicógrafo, har oppdaget at du er psykograf-medium, você vai poder praticá-la sempre. så skal du kunne øve på den alltid. Mas lembre que Men husk at quem escreve são os espíritos. de som skriver er ånder. Não basta querer escrever. Det er ikke nok å ønske å skrive. Os espíritos é que precisam desejar escrever por seu intermédio. Eller det er ånder som må ønske å skrive gjennom deg, eller mediet. Kardec tem um item Kardec, det finnes i Kardec en avsnitt que vocês podem digitar ali. som dere kan skrive der. Perda da mediunidade. Mediumhet, litt høyere. Ja, mister mediunidade. Ja, nå kom et enkelt ord jeg ikke kom på. Og mister mediumhet, Que vocês vão descobrir som dere kommer til å finne ut que às vezes a faculdade pode ser interrompida. at noen ganger så kan egenskapen ta slutt. E em que condições isso acontece? Og i hvilke forhold oppstår det? O microscópio não atrai os micróbios. Mikroskoper tiltrekker ikke til seg mikrober. O que atrai os espíritos Det som tiltrekker ånder, são os nossos pensamentos, desejos e sentimentos. det er våre tanker, ønsker, følelser og ønsker. Os espíritos se vinculam a esses desejos, sentimentos e pensamentos. Åndene binder seg til disse tanker, følelser og ønsker. Por isso Jesus disse: Derfor sa Jesus, orai e vigiai. be og pass dere for. Você não precisa ser médium para atrair os espíritos. Du trenger ikke å være medium for å tiltrekke til deg ånder. Eles não serão atraídos pela faculdade mediúnica. De skal ikke være tiltrukket av mediumskapsegenskap. São os desejos e sentimentos do mal Det er ønsker og de vonde følelser, eller følelser som kommer fra det onde, que atraem os espíritos inferiores. som tiltrekker til seg det ufullkomne eller underlegne ånder. Como uma carne em putrefação Som skjød i råtningsprosess atraem as moscas. tiltrekker til seg fluer. Se desejamos o bem, Hvis vi ønsker det gode, se buscamos os bons sentimentos, hvis vi streber etter de gode følelser,
nos sintonizamos com os bons espíritos At vi kommer i syntoni med de gode åndene que afastam os maus espíritos. som fjerner de onde ånder. Os espíritos não são atraídos por nada material. Ånder er ikke tiltrukket av noe materielt. Nada. Ingenting. Nenhum tipo de, como é que a gente chama? Medalha, Ingen type, hvordan kaller vi det for? Medaljer. trabalhos de candomblé, Candomblé, ofringer são atraídos exclusivamente er tiltrukket eksklusivt por nossos sentimentos, desejos, av våre pensamentos. følelser, ønsker, tanker. Temos que nos preocupar, portanto, Vi må bli opptatt av em, derfor em vigiar o nosso mundo interior. i å passe på vår indre verden. Temos Você pode perguntar aos espíritos tudo, Man kan spørre åndene om alt mulig. diz São Luís. Sier Helge Louise. Som Evoque uma pedra, chame uma pedra, ja, kalle inn eller kalle en stein, e a pedra responderá. så skal steinen svare. Espíritos inferiores Underlegne, ufullkomne ånder respondem tudo. svarer på alt. Não tem compromisso com a verdade. De er ikke opptatt av sannheten. Muito cuidado, portanto. Pass dere godt for det. Quando alguém precisa saber com antecedência Derfor, når noen vil vite på forhånd o momento de sua morte, når de skal dø, eller stunden de skal dø, isso acontecerá naturalmente. dette skal skje på en naturlig måte. Não adianta perguntar aos espíritos por meio de médiums. Det hjelper ikke å spørre åndene via mediumer. Nem todo mundo merece ou precisa saber da morte antes que ela aconteça. Ikke alle sammen trenger eller fortjener å vite om dødsfallet sitt. Não på perca forhånd. tempo com esse tipo de pergunta. Ikke miste tid med den type spørsmål. Poderá ficar amedrontado Du kan bli skremt pela resposta de um espírito inferior. av en underlegens åndssfær. Só Deus sabe o momento de sua morte. Bare Gud vet om din dødsfallstund eller tid. E quando ele julga conveniente que a pessoa também o saiba, Og når den betraktes som viktig at den personen skal få vite om det, a pessoa receberá o aviso. så får den personen en forvarsel. Quer em sonho, Det kan være gjennom en drøm, quer ouvindo o seu anjo de guarda. eller ved å høre på sin vern, sin skytsengel. Mas, para encerrar, Men for å oppsummere, eller for å bli ferdig, leia esse capítulo sobre as perguntas que se pode fazer aos espíritos. les om dette kapitlet hvor det står spørsmål man kan stille i forhold til åndene. Ali você vai encontrar resposta Tolken etter spørsmål du kan stille åndene om. Der finner du svar para todas essas perguntas que aqui foram formuladas. til alle disse spørsmålene som har blitt stilt her. A mediunidade é um fenômeno natural Mediumhet en et naturlig fenomen que foi dado ao homem para o seu benefício. som ble gitt til mennesket for sin begunstighet, Como a visão, som syn, a audição hørsel e todas as outras faculdades. og alle andre egenskaper. Cabe a cada um de nós Det opp til hver eneste av oss estudar a ciência espírita å studere den spiritistiske para vitenskap fazer bom uso desta faculdade. for å kunne ha en rimelig god bruk av den egenskapen. Utilizando esta faculdade Ved å bruke den egenskapen para o progresso moral de todos. for den moralske utvikling
til alle sammen. E assim nos sintonizaremos Og på den måten så skal vi komme i syntoni com os espíritos elevados, med de høyutviklede construindo para cada um de nós ved å bygge opp for hver eneste av oss uma vida muito mais feliz. et mye lykkeligere liv. Eu quero agradecê-los de coração. Jeg vil takke deg fra mitt hjerte. Eu, a Lília, o Gilberto, Jeg, Lilia, Gilberto, pela acolhida afetiva tão carinhosa de vocês. for den varme mottagelse av dere. Que Deus possa retribuir a vocês At Gud kan gi dere tilbake a paciência, a tranquilidade com que vocês nos trataram. den tålmodigheten, den rolige måte dere har behandlet oss på. E como eu costumo dizer, Og som jeg pleier å si, é preciso estudar Kardec det nødvendig å lære seg om Kardec para, na verdade, for i sannheten, eller i virkeligheten, viver os seus ensinamentos. leve ut sine lærdom. E assim seremos muito mais Og felizes. på den måten skal vi være, eller bli mye lykkeligere. Que Deus os abençoe. At Gud velsigne dere alle, Que os espíritos elevados at de høyutviklet ånder estejam sempre com vocês. skal alltid være sammen med dere. Muito obrigado de coração. Tusen så hjertelig takk skal dere ha. E uma boa noite a todos. Og en god kveld til alle. Tusen takk. Tusen takk. Det var så bra i går og i dag. Håper vi får kanskje en nyanledning neste år. Quem sabe a gente tem nova oportunidade o ano que vem. Men før vi slutter i dag, så vil jeg takke dere. Men også takke alle. Altså, GEAC fungerer med frivillige mennesker. Det er ingen som jobber eller som er i GEAC som har noen jobb eller stilling eller ingenting. Alt er gjort frivillig. Så jeg vil først invitere Beatrice, som var ansvarlig for disse 2 dagene. Beatrice og Tero, for å gi en sånn liten gave. Dere skal få Norge, litt bit av Norge med dere, altså når dere kommer hjem igjen. Vocês vão receber um pedacinho da Noruega quando voltarem para casa. Obrigado. Og så vil jeg be dere som har jobbet, som har gjort så mye disse dagene, vær så snill, komme hit for at folk skal se dere. Det er fredskorpset frivillig, altså alle som er her og som var. Så tusen takk, dere alle. Tusen takk, dere. Dere er hjertelig velkommen. Dere som etterpå. Dere som ikke er GEAC, som ikke kjenner GEAC, er velkommen. Hjertelig velkommen til å være sammen med oss, studere den spiritistiske læredom, som er en skatt for menneskeheten. Og så kom, dere er hjertelig velkommen. Tusen takk for at dere kom i dag. Ha det bra.